Hei, og velkommen til Amesto e-læring. I denne videoen skal vi se på hvordan vi benytter oss av faste transaksjoner. Under employee, oversikt, ansatt og transaksjoner kan du registrere faste og variable transaksjoner på den ansatte, i tillegg til inngående saldo eller hittilverdier. Hvordan disse blir lagt inn blir forklart i en egen video i Amesto e-læring. For å gjøre lønnkjøringen mest mulig automatisk og effektiv, legges transaksjoner som skal være med hver måned inn som en fast transaksjon. Du trenger ikke å registrere fastlønn og timelønn her, da systemet automatisk beregner og legger dette til på lønnkjøringen. For å legge til en ny fast transaksjon, trykk på «Legg til transaksjon». Du får nå opp en ny boks, hvor du skal legge inn en dato. Fra dato. Legg inn dato som transaksjonen skal være gyldig. Lønnsmodulene i Visma.net er datostyrt, og for mange ytelser vil det være helt nødvendig å registrere riktig dato for når ytelsen skal beregnes. For eksempel vil et beløp på 2000 kroner avkortes dersom du bruker en dato midt i måneden i stedet for den første datoen i måneden. Det samme gjelder også hvis du legger inn sluttdato midt i en måned. Til dato. Dersom det kun er aktuelt med en ytelse for noen måneder, kan du legge inn til og med dato. Dersom det er en løpende transaksjon, eller du ikke vet når sluttdatoen er, trenger du ikke å legge inn noe. La det stå tomt. Hvis lønnsarten skal avsluttes på et senere tidspunkt, må du inn og legge inn sluttdato når du vet at sluttdatoen skal settes. Hvordan en lønnsart avsluttes vil bli vist senere i videoen. Lønnsart. Lønnsartene hentes fra payroll. Et sett med ferdige lønnsarter ligger allerede som standard i systemet ved oppstart. Hent opp aktuell lønnsart i dette feltet. Du vil kun få opp faste transaksjoner i dette registreringsbildet. Avdeling. Hvis du tidligere har lagt opp kostnadsbærere, vil disse bli synlige i dette bildet. Du vil da kunne knytte en kostnadsbærer til den aktuelle transaksjonen. Dersom det ikke legges inn noen avdeling på lønnsarten, vil avdelingen på den ansatte være gjeldende. Beskrivelse. Her kan du legge inn beskrivelse på transaksjonen. Hvis du skal registrere flere faste lønnsarter på samme ansatt fortløpende, kan du trykke på knappen «Lagre og ny» eller «Enter» på tastaturet. Lønnsarten vil da lagres, og du får nå opp et tomt bilde. Her kan du registrere neste lønnsart. Hvis du ved en senere anledning ønsker å avslutte lønnsarten på den ansatte, fordi den ansatte ikke lenger har krav på ytelsen eller noe annet, klikk på transaksjonen det gjelder. Da vil du få opp et nytt bilde. Her kan du velge mellom å avslutte, endre og slette transaksjonen. Vi velger avslutt transaksjon. Her må vi legge inn en sluttdato og trykke på bekreft. Du må da legge inn sluttdato for når transaksjonen skal avsluttes for beregning. Dersom det viser seg at transaksjonen skulle vært avsluttet for en stund tilbake, kan du legge inn dato tilbake i tid. Du kan da sette den datoen for når transaksjonen skulle vært stoppet for beregning. Payroll vil da rekalkulere denne lønnsarten bakover i tid på neste lønnkjøring. Dersom ytelsen på et tidspunkt endrer beløp, må transaksjonen avsluttes og ny transaksjon opprettes. Dette er veldig viktig. Dersom du legger inn dagens dato for avslutning av lønnsarten,
vil dette kunne medføre at systemet delberegner ytelsen frem til denne dagen. Det kan medføre avkortninger i ytelser ved utbetalinger. Det er derfor viktig å angi faktisk sluttdato for ytelsen for å sikre at det blir korrekt beregnet utifra hva den ansatte har krav på. Skal den avsluttes på slutten av en måned, legg inn siste dag ytelsen skal være gyldig, for eksempel siste dag i en kalendermåned. Trykk på bekreft og OK. Det anbefales aldri å slette en fast transaksjon, da dette vil medføre en rekalkulering på lønnskjøringen. Dersom transaksjonen skal avsluttes, skal det alltid settes en sluttdato for transaksjonen. Du kan slette en transaksjon dersom det ikke har vært transaksjoner på den aktuelle ansatte. Hvis du vil legge til en fast transaksjon for mer enn én ansatt, kan du benytte deg av masseoppdatering. Dette verktøyet finner du under «Legg til ansatt» og «Importer ansatte». Masseoppdateringer. Trykk på masseoppdateringer. Du finner en egen video om dette i Amesto e-læring.